samme nytta. Hei alle sammen. Mitt navn er Margrethe Snekkebakken. Jeg er til daglig divisjonsdirektør i Avinor, og det betyr at jeg sitter i ledergruppen i Avinor, og vi driver lufthavner og lufttrafikktjeneste. Og hva gjør en divisjonsdirektør i Avinor i rollen som leder av denne komiteen? Jeg har en bakgrunn fra naturviter og har tidligere jobbet mye på miljøsida. Og har jobbet, var da miljødirektør på Gardermoen på den tida som Bjørn var på myndighetssida, og jeg skulle sikre at denne industriparken oppe på Gardermoen ikke forurenset miljøet rundt. Etter å ha jobbet med å prøve å få andre mennesker, andre ledere, til å forstå at miljøet skulle integreres i beslutningstagningen, så tenkte jeg, nei, jeg har faktisk lyst til å sitte og gjøre de bestemmelsene selv. Så derfor så tenkte jeg at det var egentlig like greit å gå inn og ta ansvar og drive miljøledelse i praksis. Så nå har jeg nå holdt på med det i ganske mange år, og så fikk jeg forespørselen om jeg kunne tenke meg å lede denne komiteen. Og da fikk jeg fryktelig lyst til å være med på akkurat det, fordi jeg har veldig tro på at de nye standardene kommer til å være veldig viktig framover som en del av det grønne skiftet. Det å kunne få forståelse for at disse standardene her er viktig for å øke konkurransekraften i Norge, skape nye arbeidsplasser. Og derfor så takket jeg ja til den jobben. Og det gjorde jeg også fordi, ikke bare for at vi hadde lyst til å jobbe med og påvirke de internasjonale standardene, men nettopp for også å forsøke å utvikle og få fram de gode eksemplene på både standardisering og hvordan man kan sertifisere seg. Fordi det jeg møter i hverdagen, det er bedriftsledere som, når de hører begrepet standarder, som dere alle sammen sier, det er noe kjedelige greier. De sier også at det er byråkratisk, det koster utrolig mye penger, og hva får jeg igjen for det? Vår oppgave som en del av det arbeidet vi skal gjøre i komiteen, det er å være en, kanskje en pådriver, en med, være med på å få standardene slik at de faktisk kan framstå som interessante. Kanskje de også kan, vi kan få det fram at det skaper mer verdi, og at de skal forenkles på en slik måte at små bedrifter, privatpersoner og andre som ønsker å standardisere, skape, få sertifikater for å konkurrere ute, skal kunne få til det på en kostnadseffektiv måte. Så kan jeg nesten ikke stå her uten å framheve også at jeg er veldig, veldig stolt av at i sist uke så bestemte konsernledelsen i Avinor seg for å ISO-sertifisere hele Avinor etter ISO 14001. Og det betyr at vi skal da få sertifisert 46 lufthavner helt ifra Oslo Lufthavn og til de aller minste lufthavnene våre. Og det å drive lufthavner er en ganske krevende øvelse, men det vi bestemte var at vi skulle ha et multisite-sertifikat, det vil si et overordnet sertifikat, og så skal vi da tilpasse hvert enkelt underlag til hver enkelt lufthavn til de miljøaspektene som er aktuelle på hver enkelt plass. Så derfor vil jeg også si at der det er lite risiko og lite sårbarhet, så blir det et enkelt system. Der det er mange aspekter, og det er komplisert, så må lederne faktisk lære seg at det jeg leder,
det komplisert, dette må jeg ta ansvar for. Og jeg ser at Karine her. Hun kan vise at hun har vært vår forkvinne i dette arbeidet, og gjort en kjempeinnsats, og jeg tenker at det å stå frem som et stort statlig selskap og gjøre en sånn jobb, det viktig. Mange har gjort det før oss, jeg vet at Veidekke også gjør det. Og vi må bare vise at det kan ikke bare være komplisert, men også enkelt, og vi må faktisk kunne påta oss et ansvar for å bidra i det store samfunnet. Vi hadde en prøvesertifisering i fjor, og det som var litt morsomt med den, det var at når vi var ferdige, så fikk vi, hadde et avslutningsmøte, og da fikk vi to beskjeder. Vi fikk høre at de hadde en god melding til oss og en dårlig melding. Den gode meldingen var at hvis vi hadde søkt om sertifisering, så hadde vi fått den. Den dårlige meldingen var at vi ikke hadde søkt. Jeg tenker at det kommer til å bli utrolig morsomt å være med i denne prosessen her fremover, være en del av det arbeidet som gjøres i Standard Norge og i komiteen, få fram de gode eksemplene og bidra til at vi skal få flere som sertifiserer seg, og at vi får det som et grunnlag for god miljøledelse, og at det kan være da en del av det grønne skiftet. Så dette mitt håp, og jeg veldig glad for å se at det så mange som kommer hit i dag og hører på nettopp hva denne veilederen kan tilby, for den tror jeg kommer til å lette arbeidet. Tusen takk.